Ah, não, eu tenho só pensando. What's up? Good! Come on, bro! Stop! Let's! Kom igjen! Ja, jeg er en ny person i går, for... Ja, det er kjempebra, det er godkjent. Tålmodig ned! Kjør ut og hold! Lett, Stian! Ja, det er godkjent. 3-0. Veldig bra. Hold her, bra! Ja da, den er godkjent og flott. Ja, det er vel nede i kasse 75, kan vi se. Kom da! Det er skudd opp! Kom igjen! Hele veien! Og så drar du... Nå! Kom igjen! Dra! Ja! Stå! Ja, det var en dag som var veldig fint.